Det er ikke alltid at vi dekomponerer vektorer i x- og y-retning. Når vi har skråplan, så er det ofte i parallellretningen og normalt på skråplanet. Og nå tenker vi oss at vi har et skråplan her. Sier at helningsvinkelen er 30 grader. Sånn. Og så tegner vi da en kloss som driver og glir på dette skråplanet. Slik. Og vi tenker oss at klossen glir nedover. Det er enklest så. Og det vi skal gjøre er å tegne på kreftene på denne klossen. Og da kan vi jo si at det er en tyngdekraft, gravitasjonskraft. Den virker rett nedover mot jordas sentrum. Og da husker vi at tyngden er G, M ganger G, hvor denne lille G-en da er tyngdens akselerasjon, 9,8 meter per sekund i annen her på jorda. M, det er massen til klossen. Nå må vi prøve å få til tyngdens komponent i parallellretningen, altså i den retningen som skråplanet har. Og det vi da gjør, det er også å tegne på en linje her, som er parallell med skråplanet, slik. Og så tar vi og dekomponerer, tar en linje rett ned, den normale fra spissen av denne tyngden, og så rett ned her sånn. Prøver vi å få til det. 90 grader der. Og da har vi... tegner den litt tjukere, det vi kaller for tyngdens komponent i parallellretningen, det er den vektoren som starter der og ender der. Så den kaller vi GP, slik. Og den tyngdens komponent i normalretningen, det er da denne her. Kanskje lettest å se hvis vi prøver å få til sånn, det blir rektangel her nå, og vi har 90 grader her. Og da kan vi godt si at denne tyngden, den er dekomponert i en som står parallelt med planet, med skråplanet, og så en som står normalt på. Vi bruker ofte GN for den der, fordi det er 90 grader, liksom, det er sånn. Så liksom for å ha det formelt så kan vi godt si at G-vektor, det er altså den tyngden her, den er da lik GP-vektor pluss GN-vektor. Så dette er de to komponentene i parallellretningen, det er den tjukke her, og så i normalretningen, det er den som vi har her sånn. Og så er vi da interessert i å finne lengdene av disse to komponentene her sånn. Og da ser vi her først at denne vinkelen her, den er alfa. Og det kommer av at høyre vinkelben her står 90 grader på høyre vinkelben til denne vinkelen. Og så står venstre vinkelben til denne alfaen her, den står 90 grader på venstre vinkelben til denne røde alfaen her sånn. Så det er vinkler med parvis vinkelrette ben som gjør at den alfaen der, den vinkelen, er like stor som denne helningsvinkelen her. Så den er 30 grader den her da. Men da betyr det at vi kan si at sinus til alfa, og nå ser jeg altså på den her, det er lik motstående katet, GP, dividert på hypotenusen. Og hypotenusen, den er rett og slett lik G. Det er tyngden. Sånn. Og det fører med seg at GP er lik, og så ganger opp med den, så vi får G ganger sinus til alfa. Slik. Og hvis vi vil, så kan vi godt si at denne G-en, tyngden, den er lik m ganger liten g. Så vi kan godt si at GP
er altså lik MG. Jeg erstatter nå denne store G-en her med denne MG her. Og så ganger vi da med den sinus til alfa. Sånn. Så det er liksom da tyngdens komponent i parallellretningen. Den komponenten som er parallell med skråplanet. Skriver opp det. Altså tyngdens komponent i parallellretningen, GP, P for parallell. Da har vi funnet den ene som vi er på jakt etter. Så skal vi da finne denne GN, og det, da skjønner vi at den lengden av denne GN-vektor er det samme som den. Og da skjønner vi at det blir kosinus til alfa, samme som G ganger kosinus til alfa. Men jeg kan gjøre det ordentlig for en gangs skyld. Så jeg setter opp nå at kosinus til alfa, kosinus til den vinkelen her, er lik hosliggende katet. Og det er det samme som den her altså, GN, dividert på hypotenusen, som jo er G. Og det fører med seg at denne normalkomponenten GN, den er da lik G ganger kosinus til alfa. Normalt så vil vi ikke sette opp dette, vi setter opp dette med en gang. Når vi har gjort det noen ganger, så gjenkjenner vi disse uttrykkene her. Så hvis vi ønsker det, så kan vi da skrive, i stedet for den store G-en, så kan vi skrive MG, akkurat som vi gjorde her. Så vi får at GN er lik MG ganger kosinus til helningsvinkelen alfa. Og det er da tyngdens komponent i normalretningen. Normal, det betyr 90 grader på skråplanet. Så jeg skriver opp den. Så jeg har da skrevet tyngdens komponent i normalretningen, og derav denne bokstaven N. Så vi må liksom kunne sette opp uttrykket for tyngdens komponent i parallellretningen og tyngdens komponent i normalretningen veldig fort, når vi har sånn kloss eller vogn som går på et skråplan. Så tar jeg med litt grann om friksjon. Hvis vi ikke har friksjon, hvis det er hjul her eller friksjonsfritt og ikke noe luftmotstand, så vil GP, det vil være eneste kraft i parallellretningen. Og da vil vi veldig fort kunne sette opp Newtons andre lov i parallellretningen og finne akselerasjon. Men nå kan jeg ta også tegne på at vi har også en liten friksjon her. Slik. Jeg tegner med vilje den mindre enn GP. Og setter R. R for resistans, kanskje. Og så har vi en kraft til, og det er det vi kaller for normalkraften. Den som virker fra skråplanet på klossen. Og den bruker vi ofte bokstaven N for normalkraft. Og jeg har prøvd å tegne den N-en like lang som denne GN. For hvis vi analyserer kreftene i normalretningen, altså på tvers av skråplanet, så er det bare to krefter. Det er denne GN, og så er det denne N. Og de to må jo være like store. For hvis N var for stor, var større enn denne GN, så ville faktisk klossen begynne å lette, og det gjør den jo aldri. Eller hvis N, normalkraften, var mindre enn denne GN, så ville klossen faktisk gå gjennom skråplanet, og det skjer heller aldri. Så N og GN er like store. Så vi kan sette opp at GN og N, normalkraften, er like store. Og årsaken er Newtons første lov, fordi summen av kreftene i normalretningen er null. Derfor må de to være like store. Det er ikke Newtons tredje lov, selv om de er like store og peker i motsatt retning, og årsaken er at de virker på samme legeme. Når det er Newtons tredje lov, så må det virke på hvert sitt legeme. Så her kan vi skrive Newtons første lov. Sånn. Det er begrunnelsen for at N og GN er like store. Og så bare ta med nå at vi har at friksjonen er lik friksjonstallet ganger normalkraften.
Og friksjonstallet, det er så stort, men n-en, det er det samme som gn. Det hadde vi her. Så jeg erstatter den n-en med gn. Sånn. Da får vi, og gn, den hadde vi der. mg ganger kosinus til alfa. Og det er omtrent så langt vi nå skal gå. Hvis vi skulle satt opp Newtons andre lov i parallellretningen, så ville vi få gp minus r, hvis jeg da regner positivt nedover. Men for ikke å foregripe her, så stopper vi her. Nå har vi liksom gjort alt klart til å sette opp Newtons andre lov, men den kommer litt senere i boka. Det å finne GP, uttrykkene for parallellkomponent, normalkomponent, det å huske at normalkraft og normalkomponent er like store, det å sette opp dette uttrykket for R, det må man rett og slett trene på. Dette må sitte godt, rett og slett. Men da tar vi ikke noe videre med det nå. Vi bare gir oppgaver på akkurat de tingene her nå.